Hører dere meg? Temaet vi snakker om, det dreier seg først og fremst om svært vanskeligstilte medborgere blant oss. Til enhver tid så har vi ca. 10.000 injiserende stoffbrukere. Mellom 8.000 og 12.000 injiserende stoffbrukere. Den neste dosen må tas innen noen få timer og er potensielt dødelig. Og de blir kjempejaga fra gatehjørne til gatehjørne. Tilgjengelighet er det det dreier seg om. Tilgjengelighet på rusmidlet eller medisinen de er avhengig av, og tilgjengelighet på hjelp. Det som er tilgjengelig, det som er den oppsøkende virksomheten, det er politi og vektere som trakasserer dem, som krenker dem, som brutaliserer dem. Og det skjer i dag, det skjer hver eneste dag. Og de får ikke den hjelpen de trenger. Og hva er det det skyldes? Det skyldes det mislykkede og unødvendige forbudet. Forbudspolitikken er totalt unødvendig. Dere ser ikke folk gå rundt på gata og selge alkohol. Det er ingen som har lov til å frakte alkohol fra andre land og tilby det til folk på gata eller til butikker, etc. Vi har lovverk mot sånt. Narkotikaforbudet egner seg til én eneste ting, og det er til å diskriminere, undertrykke de som har problemer med rusmidler. Og det er de som har store problemer med rusmidler som blir utsatt for denne generaliserende undertrykkingen. De som får særlig problemer med rusmidler, de fikk de problemene først oftest, de aller fleste, fordi de er disponert. Det er... Ja, jeg reiste rundt i konfirmanter i fjor og sa at hver tyvende gutt og hver tiende jente er seksuelt misbrukt. Mange, veldig mange av de tunge injiserende stoffbrukerne er seksuelt misbrukt. Eller kommer fra fattige familier, eller alkoholisert igjen, etc. Men så måtte jeg halvveis i den runden min vise mine oppdragsgiver og si beklager jeg har sagt feil. For der stod det i Aftenposten aften at hver tiende gutt blir seksuelt misbrukt, og hver femte jente. Og tenk dere selv å leve i et sånt mentalt helvete. Og så kommer du, så er det jo sånn at når man har en litt sånn avvikende atferd i Norge, så blir man støtt ut litt sånn indirekte og litt sånn direkte av det gode selskap. Og da blir man inkludert i andre typer selskap. Og der florerer ofte kriminalitet og bruk av rusmidler. Og så prøver da denne, går over den terskelen, så prøver et rusmiddel. Om det er det lovlige sniffing, eller det strengt forbudte narkotiske stoffet hasj, eller hva det enn er, så får man for første gang et friminutt fra det mentale helvetet man lever i. Man er så disponert for å ville gjøre det igjen og igjen, og så blir man avhengig. Og da lar vi dem, vi setter dem i en sånn situasjon med vår politikk, at de til slutt er en slik desperasjon, at de tvinges til igjen oppsøke det som var utgangspunktet for sitt problem. De må stille seg tilgjengelig for å utsette mye eldre menn og selge sex. Og det har vi bedt om. Vi setter dem inn i en ond sirkel, og de tvinges. Å kriminalisere et rusmiddel, et vanedannende midler, er å sette folk i en desperasjon i en ond sirkel. Det nærmeste er umulig å komme ut av. Og hvordan kunne vi? Jo, for i utgangspunktet så er rusmiddelbruk et problem. Det er en utfordring, en mellommenneskelig utfordring. Hvis Willy Pedersen og jeg setter oss og har en hyggelig samtale, og jeg drikker inn på noen øl, eller røyker noen jointer, så blir jo han helt alene. Jeg røyker noen jointer, så er det omtrent som jeg putter en osteblokke på hodet, og jeg lever i symbiose med meg selv. Drikker jeg noen øl, så blir det enda verre for den, for da kan jeg til og med bli aggressiv. Særlig hvis jeg drikker sprit. Så det er en utfordring. Og så var vi en gang i et samfunn hvor det kollektive, hvor samfunnet stod langt høyere enn individene. Og de som brukte rusmidler og fikk problemer med rusmidler, de ble da fiender av samfunnet. Så vi kriminaliserte alkohol. Vi på 1800-tallet
satt dem i fengsel og tvangsarbeidsleir, og i tvangsarbeidsleir, de som hadde en sånn ukonvensjonell rusmiddelbruk. Vi har en forakt for svakhet. Vi tillater rusmidler og omtrent alle sosiale sfærer. Men når noen får problemer av det, så snur vi ryggen til å la dem greie seg selv med vår forakt. Derfor så kriminaliserte vi ved folkeavstemning alkohol i 1919. Rusmiddelforbud, merket vi, det virket totalt mot sin hensikt. Derfor, tenk deg det primitive samfunnet i 1926, hvor lite rettigheter kvinner hadde, homofile hadde, og et cetera, et cetera. Men 56% av befolkningen stemte for å gjøre det lovlig. Men likevel, altså siden da, så har religiøse grupper delt ut mat og overnatting til den gruppen. Og når det en gang ble foreslått, så vakte det forargelse. Fordi det sto i sterk kontrast til det myndighetene gjør, fengsel og tvangsarbeidsleir. Og siden den gang så har rusmiddelpolitikken vært paradoksal. Og det ene tiltaket slår det andre ihjel. Vi behandler en gruppe som sosiale utskudd, som kriminelle selvforskyldte narkomane og som pasienter. Det sier seg selv at det ene tiltaket slår det andre ihjel. Humanitetsbegrunnelsen fikk den gangen gjennomslag, og de begynte å dele ut mat og tilby overnatting, og i dag så er det lovverket, står det i lovverket at vi skal tilby den type hjelp. Men det var det første store vendepunktet vi har hatt i ruspolitikken, men vi fortsatte å putte dem i fengsel, og vi fortsatte å putte dem i tvangsarbeidsleire. Og så i 1961 så kom USA med sitt narkotikaforbud og får det inn i FN. Europeiske politikere ante ikke engang hva det var snakk om. De hadde ikke noe problemer. Vi hadde narkotika her, så vi hadde masse morfinprodukter, harspesopp, apotek og et cetera, men vi hadde ingen problem. Noe sånn som heroin ble solgt som medisin. Det ble solgt uten resept. Det var ikke reseptbelagt, det ble anbefalt brukt til barn. Barn som ikke fikk sovne, barn som hadde ristet med beina med bebruket, det var fint mot astma, det var fint mot hoste, det var fint mot søvn, sett opp barna ble snille og rolig, og alt var veldig greit. Men vi hadde ikke den type problemer vi hadde i dag. Fordi de problemene, de skyldes forbudet. Så, i 1961 så ratifiserer vi denne FN-loven inn i det norske lovverket. Og da går det noen få år da, og så kommer det en kjempestor bevegelse, den såkalte hippiebevegelsen, en protestbevegelse som kulminerte en festival med over 1 million deltakere, og det bredde seg videre som ild i tørt gress, og smakk, i 1967 så sitter det folk og røyker hasj på åpenlyst i Kongens Park. 2 år etter at de tok det ut av apoteket, så sitter man åpenlyst og røyker hasj i Kongens Park. Og siden det så har vi kjeppjaget dem med hester og baltre og tåregass, knust dem og satt opp straffen og økt den helt opp til livstidsstraff. Og vi behandlet rusmiddelbruket som fiender av samfunnet. Og den politikken legitimerer at alle andre nasjoner i verden behandler rusmiddelbrukere og alle som er belemret i den trafikken som fiender av samfunnet. Og vi har bare fått opp til livstidsstraff. Vi har jo, ja, reell livstidsstraff i andre land. Vi legitimerer med vår narkotikapolitikk, tortur og også henrettelser. Hver gang det er FNs narkotikadag, så pleier Kina å feire med å henrette sånn cirka 10 narkotikaforbrytere. Og det er ingen som protesterer fordi vår politikk legitimerer at Kina henretter narkotikaforbrytere og folk som er med i narkotikatrafikken.